torsdag. Jeg vet ikke om dag det er. Det blir. Og i dag så har jeg egentlig brukt dagen på å vaske det forbannet kjøleskapet mitt. Fordi jeg fikk jo et fra farmor for en stund siden. Og det var satan smøkte og lurt og muggen i der. Men jeg fikk det gratis, så jeg skal ikke klage. Altså dere ser jo at det er ikke, altså det er fortsatt litt møkt og på sånne flekker og sånn, men det går fint. Vasket inn i her. Ser jo mye bedre ut på kamera. Og så har jeg vasket inn i der. Mamma hadde laget en sånn eddik pluss halo mist, så det er bra. Så det ser egentlig litt sånn jævlig ut her nå. Ting overalt, så vasket over bordet her. Ellers enn det, så skal jeg skru opp noen greier i dag. Fikse litt, jeg må kjøpe meg en støvsuger, fordi det er... Altså når alt her er satt opp, så må jeg få noen støvsuger og få støvsugt rundt her, for nå er det fullt av dritt på gulvet. Snart 1:15. Sett opp TV-bordet og TV-en der borte, så vi får sett på Paradise. Jeg har ikke sett gårsdagens enda. Og nå er det veldig deilig, for nå er jo kjøleskapet ferdig, og da kan jeg på en måte kjøpe mat og ha mat her, fordi morgenen da måtte vi kjøpe rundstykke og banan. Da er det vi har spist. Kom igjen, er det jeg skal si. Jo, jeg tror, for jeg må hjemme om etterpå og hente, fordi tar jeg med meg... Music Angel, jeg har jo ikke taler, så jeg må ta med meg Music Angel, og så må jeg ta med meg TV-bord og sånt, ja. Og hva mer? Det var akkurat noe jeg tenkte på her. Nei, sola skinner, det er kjempefint vær. Jeg blir helt satt ut av hvor koselig det er allerede. Den tingen jeg er mest fornøyd med hittil er den sofaen, fordi jeg leita så lenge etter sofa. Jeg trodde liksom det var det siste jeg kom til å få inn, så var det kjøleskapet. Og den sofaen er dritærlig, jeg har ikke fått prøve den ordentlig enda, fordi... Jeg har bare fartet rundt her og satt opp ting, men nettet her er kjemperaskt, så jo, jeg skal hente PC-en min, sånn at jeg får begynt å redigere på de vloggene her, og forhåpentligvis få lastet opp den første i dag eller i morgen, som blir veldig deilig, fordi nettet her er dritbra. Så har jeg også fått søkt om parkering, beboerparkering, så det får jeg vel mest sannsynlig neste uke, så det tar litt tid. Jeg skal egentlig prøve å sette opp en ting på soverommet. Jeg setter opp en sånn klestativ-greier. Det her var faktisk ganske nytt i forhold til hva det andre var. Nå har situasjonen sånn at vi vet ikke om vi får plass til TV-en, for det er 60 tommer. Der, på grunn av Jonas. Det er alt godt greiene, det er fint. Hæ? Det er alt godt greiene dine. Aha! Så nå må vi se om det her funker, og da håper jeg det blir Paradise i kveld. Fikk innflytningsgave av Julio! Det er litt lyst til tass! Tass! Så jævlig smart, går det å bytte forkel? Ja, men jeg skal bytte seg selv, men har du noen knapper på siden, kanskje? Tusen takk, det er det beste jeg har fått, så jævlig hårig! Ja. Det ser ut som en aqua. Ja, det er fint. Fancy. Du må tisse på den. Jeg vet ikke, det er et mamma til å elske. Tisse på den, ja, det gjør det helt sikkert. Ok, nå er det prosjekt TV. Fy faen, så jævlig. Ja, det blir kino. Det ser jo helt jævlig. Det som går med, det er jo... Hvis du hadde hatt den på et lavere bord, så går det jo bare på den. Skolen. Klokka er litt over ett, og jeg har tenkt å dra nå til Re, så jeg får hentet russedressen min. Og så skal jeg også hente en pakke på en annen pakke, og så skal jeg ta med litt ting som planter og sånn. For nå har jeg bare kaktuser og de fake plantene mine, og jeg tenker allerede planta mi må bli med. Så må jeg ta med hårføner og ditt med natten, for at jeg skal kunne føne håret mitt. Morgenkåpe, bla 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 bla. I dag så var pappa og jeg på Jysk, og kjøpte TV-bord, fordi det vi prøvde å montere i går var alt for stort, jeg husker ikke om jeg... Hello? Hello, jeg må bare spørre deg. Yes. Hvilken dag var det gullsnorten var?
Oh, it's 14th of April. Det var klokka 6:50 på kvelden, og jeg har kommet med et flyttelass hjemmefra. Og her vet du, her har vi noe. Her har vi litt sånn kjøkkenting. Jeg har på en måte pakket ut det meste, men... ja, og så... matbokser... planter... ting... Så jeg har masse, masse klær på rommet. Det jeg er dritstresset for nå er den parkeringen, fordi jeg har parkert litt sånn foran en utgang, bortsett fra at folk kommer fint gjennom. Det var snakk om hvor mye utenfor, kanskje liksom en meter utenfor, enn lovlig. Og hvis jeg har fått bot, så klikker det for meg. Jeg har ikke noe annet sted å stå nå. Jeg prøver liksom å kikke om det er noe ledig snart. Jeg tror faktisk det er noe ledig, så jeg får gå ned en bit. Nå er klokka 10:50 på min nudelklokke. Og jeg har hatt en liten taco-kveld med jentene her. At han fokuserer ikke. Skal jeg være med på noen video nå? Katinka skal gjøre seg klar. Jeg tror det er finere uten den. Katinka? Jeg tror det er finere uten den. Så nå ser vi på Grown Ups 2. På mitt nydelige TV-bord. Du er så fin. Så koselig med lyset. Åh, det er en farmann her, hvorfor sa du ikke det? Jeg fryser på det. Åh, jeg tar han av der da. Hei, da er det... ikke se på meg sånn. Da er det innflytningsfest med regjeringen i leiligheten til Amalie. Hva er det? Smil. Nei, så jævlig bøl. Drikke vann. Nå ser jo ikke jeg hvordan dere ser ut. Sånn ja. Gjør det morsomt. Hvordan zoomer man? Hei, hallo! I dag så er det søndag. Klokka er nå snart 8:30. Det som vi har gjort i dag er det at jeg hadde overnatting i natt. Og nå så skal jeg redigere ferdig en video. Jeg bare gjør den ferdig så jeg får lastet den opp, for det er jo sånn jeg skal sende inn en samarbeidsvideo. Mamma og pappa kom 4:30 og hjalp meg litt med å fjerne en sånn seng som var her, som jeg ikke trengte, en som sto ute i gangen. Den som jeg viste, og så fjernet vi den, og så flyttet vi det, jeg viste det, men det hvite bordet som sto der, eller liksom den hylla, ute i gangen. For der så skal jeg ha skrivebordet mitt, og det får jeg i løpet av uka, tror jeg, eller påskeferien, eller noe sånt. Og i påskeferien så tror jeg jeg tar en tur til IKEA, fordi det var noen ting jeg hadde glemt. Sjakk, og da fikser vi det da, og bla bla bla. Og denne uka her så tror jeg kanskje jeg skal farge bryna mine igjen. For jeg likte veldig godt når jeg hadde det, og nå har det gått helt totalt ut. Og så skal jeg fylle på vippe og sånn, men det har ikke noe med flyttevloggen å gjøre. Men greia er at jeg filmer liksom når det skjer noe med flytting. Jeg gidder ikke å filme når det ikke skjer noe, om dere skjønner. Når det ikke skjer noe med flytting i det hele tatt, så blir det på en måte bare en vanlig vlogg, og da er det sånn... Men vi spiste på Kina-restaurant, og jeg tok med meg maten hjem, fordi du vet, bor alene, er ikke alltid jeg gidder å lage mat, så da kan jeg spise det til middag. Så får jeg mikrobølgeovnen min, for jeg har en del sånne hvitevarer hjemme. Mamma og pappa som jeg har fått tidligere av... Altså, det er så morsomt, for jeg flytta jo, og da tenkte jeg sånn, åh, nå slipper jeg det bråket, han sier hva faen, sier hva sitter og... skriker når han er en gamer, og det er ikke tull engang. Han sitter selv om han skriker som en 3-åring. Og så finner jeg ut at, jeg vet ikke om han nettopp har flyttet inn, eller om det er han som skal flytte herfra, men døra hans er ikke så veldig tett da, så jeg hører han ut i gangen, som at han sto ved siden av meg. Og han sitter og gamer hele tiden, og jeg synes det er så morsomt å høre på flottet. Men ja, jeg har som regel, eller jeg har for det meste gjort egentlig det meste, fader. Åh, så flink. Men jeg har gjort det meste som jeg skal, og i morgen tenkte jeg redigere del 2 av denne her flyttevloggen, fordi jeg har bare lagt ut en hittil. Det er litt vanskelig å få lastet opp og redigert og alt sånn, samtidig som jeg flytter. Nå er så å si alt klart her. Den kommoden, nei, det skrivebordet og et klesstativ, så jeg er veldig, veldig, veldig fornøyd. Altså, det er helt sykt at jeg bor alene, og noen ganger så føler jeg meg... liksom, i går så satt jeg, hadde jeg folk her, så var jeg alene fra 2:30 til 4:00 på natta, og så hentet jeg da kompisen min, og da følte jeg meg så alene. Men det blir jo ikke mye bedre etter hvert når jeg blir vant til det. Jeg kommer nok til å nyte å være alene og kunne gjøre hva jeg vil. Mye, men i starten så er det veldig mange som sier sånn, i starten kommer du til å ha besøk hele tiden, og så plutselig blir du lei av det, og da vil du bare være alene og nyte det. Jeg er en person som liker å være sosial. Jeg liker veldig godt å ha folk rundt meg hele tiden, og jeg har jo heldigvis gode venner som kommer til meg, og som bor i nærheten da, heldigvis, og sånn. Men i morgen så starter jeg på skolen 11:15, så det blir veldig deilig å sove litt.
Men greia at jeg har ikke fått beboerparkering enda, så jeg må betale parkering. Men så er det gratis fra klokka 6 på kvelden til 9 på morgen. Og da må jeg da kjøpe parkering. Jeg må våkne klokka 9 når jeg starter sent og i helger og kjøpe parkering. Men det gjør jeg bare på nettet. Jo, og så kommer pappa altså til uka, og da skal vi få hengt opp bilder her, for det er veldig sånn tomt og kjedelig uten noen bilder, føler jeg. Men herregud, det ser kjempesvart ut på kameraet nå, men det er ikke så stort. Hvis noen lurer, så er leiligheten 50 kvadratmeter cirka det blir, som er veldig passelig for meg, og jeg er veldig heldig som på en måte har eget soverom og kjøkken og stue i på en måte delt da, fordi der er jo kjøkkenet og her er stua. Så er det veldig delt, og det er veldig deilig, og nå koser jeg meg. Og nå kommer venninna mi Kaja snart, så nå skal jeg bare redigere, og så ser vi egentlig hva som skjer i morgen. Så